Det som är det, så kassaskatten bekostar det.
Men jeg må jo bare spørre, har du noen tidligere arbeidserfaring? Ja, men jeg trodde det sto i annonsen, så det unge folk. Ja, unge folk. Helst 18 år med 5 års arbeidserfaring, et hvite mål og et stort mer smil om munnen. Bah! Esebade! Tørk alle den glisende blod og skrepe gundene! Oi, unnskyld. Hvis jeg skal ha 5 års arbeidserfaring når jeg 18, så måtte jo jeg droppe ut av skolen. Og da hadde ikke jeg fått et hvite mål. Det er umulig! Jeg vil ikke kalt det umulig med uoppnåelig eller fysisk umulig. Men her på Joker har vi ett motto. Umulig er mulig med U, så bare dropp U en. Så blir alt mulig. Og med umulig. Ja, så du får dessverre ikke jobb her for oss. Vi har ikke nok erfaring.
Til hovedpersonen, altså bandet. Og jeg skal presentere denne. Jeg heter Emil, og jeg bandleder, og jeg spiller piano. Så på fiolin har vi en Oscar. På saxofon så har vi damesjarmøren Henrik. På trompet har vi en Mattis. Og så har vi en Fredrik som, han i hvert fall jævlig god på trommet. Så har vi en Sigve på gitar. Gitar med smykken. Så har vi en Eik på bass. Han har heller ikke bassen med seg, men han kan si noe på en mikrofon, for han veldig bergensk. Nå har vi jo kommet til hovedattraksjonen av hele showen, liksom. Dere har hatt oppvarming, og snart kommer nedkjølingen, men nå jo liksom hovedtingen. Det som litt rart, det var at i går så var fløytelæreren her, og i dag så sanglæreren her. Så jeg blir jo vurdert på revyarbeid. Det er jo litt sånn, jeg forundrer meg ikke at i kveld på sitt show så kommer pianolæreren min også. Men som vi liker å si det, at selv om det ikke var en tidsdag, så det er jo alltid tid for litt romanse. Cause you make my earth wave. You make my earth wave. Driving around and you be shaking me up and it's making my heart break. Cause you make my earthquake. You make my earthquake. Driving around and you be shaking me up and it's making my heart break. So don't leave. It's my fault. Don't leave. It's far, far. Don't leave.
uppbäringsstationen runt om i Tromsø. Igår kväll blev det utfört ett nytt inbrott på Remix. Politiet beskrev det som ett professionellt och gott planlagt ram. Nordnytt har fått tillgång till övervakningsbilden från åstället. De to maskerte gjerningspersonene kom seg unna med 700 plastposer som har en markedsverdi på godt over 50.000 norske kroner. Vi har med oss reporter Frank direkte fra et av de mest utsatte nabolagene. Hvordan situasjonen ute i feltet, Frank? Beboerne i området lever nå i konstant frykt for å få søppel deres plastposer. Her står jo med to som bor i dette nabolaget. Hvordan har det siste uka vært for dere? Altså, Politiet burde ta det her mye mer seriøst! Ok. Det er til å si at det ikke er så mye for meg å si om søppelet blir stjert, eller om det handler på Remix. Jo! Det handler om respekt! Så fordi politiet ikke vil steppe inn, så må vi ta loven i egne hender!
lenger. Dere graver opp overalt, mens turistene kommer i bølger. Ja, nei. Planlegging er ikke akkurat som sin beste egenskap. Dere må ha noe fint å vise frem. Ja, vi kan jo dra til Ishavskatedralen. Dette har vi vært i
Hilde, få se deg prøve. Hei da, Hilde. Hva kortnummeret mitt er? Nei, det er det. Hilde! Hilde! Nei, det må du spørre en mann om han gjør det med kortnummeret. Å, herregud, den ene er jo mer dement enn den andre. Hey, you mean